Fredag morgen var streikeproblemer og reisetrøbbel glemt da Larvik-jentene våkna opp til et sommerlig Vestbrem. Turen gikk til Vestbrem Arena, der kampen skal spilles på lørdag, og der satt et meget interessert pressekorps og fulgte med på utviklingen i om det blir streik eller ikke blant journalistene. Vi slo en prat med Cecilie og Thea for å høre deres tanker om mulighetene foran returoppgjøret i morgen. Cecilie og Thea, i morgen er finale igjen. Det var en tøff kamp forrige gang. Cecilie først, hva tenker du er nøkkelen? Ja, nøkkel, det blir godt forsvarsspill og godt keeperspill og sette fart fremover. Pluss komme i gode skuddposisjoner, gjøre mest mulig arbeide innen du får ball og få best mulig sjanse på mål. Jeg tror det er noen gode nøkler til et godt resultat i morgen. Thea, du løp mye alene sist, uten å få ballen. Hva tenker du foran kampen nå? Kontringsspillet til Larvik, blir det viktig? Ja, det blir jo veldig viktig. Jeg tror det blir viktig at vi tør å kaste de ballene, selv om man kanskje bare har et par meter, da, så er man ikke vel foran. Så at det kan skape noen lette mål, det tror jeg er viktig. Ja. Cecilie, Thea har kommet som en kule i år. Hvordan har det vært å ha henne foran seg? Jeg er så stolt av Thea. Ja, men jeg er virkelig det. Altså, Thea er, jeg har lyst til å skryte av Thea. Hun kommer inn som en av de yngste her på laget. Og som keeper så er hun en drøm å ha foran seg i forsvaret. Du vet alltid at her kommer det 110% jobbing. Og selvfølgelig kommer det feil innimellom, men Thea har en utrolig evne til å være veldig ærekjær på resultatene. Du vet bare at du har en medspiller i ryggen her, så jeg er kjempeimponert. Og i tillegg så har jo hun utviklet et veldig bra skudd, synes jeg, nå over tid. Så det er utrolig kjekt å se. Når de yngste blomster. Når de yngste blomster. Thea, kan du stille deg egentlig det samme spørsmålet? Du har Cecilie bak deg. Hvordan føler du deg da? Det er supertrygt. Jeg har nesten bare trengt ikke gjøre noe, men tar jo alle skuddene uansett. Så må det bare stikke på kontra. Ikke noe problem. Det er kjempebra. Ja. Men det betyr at vi er optimister foran morgenen da? Ja, det er vi. Ja, det er det. Lett. Yes. Treningen ble avsluttet med bursdagsfeiring for Isabel og Caro. Mens Nora stiller med både godt humør og fulladde kanoner til kampen du kan se på TV 2 klokka 3:15 i morgen lørdag.